Hallo folkens, i dag er det fiskedag. I dag er det altså lørdag 19. oktober, og jeg er på tur innover i Ryfylke. Og jeg ligger nå på en stor grunne som jeg har vært innom flere ganger i filmene mine. Og det er rett og slett helt vindstille, midt i oktober. Det er gromt. Det er gromt. Jeg ser jo at vannet er ganske klart. Jeg ligger nå litt i kanten på det som vi kaller det mørke området. Ut forbi meg her nå så er det mørk bånd med ålegress. Jeg vet ikke om dere kan se det, eller hva dere kan. Innenfor meg så er det akkurat nå også litt ålegress, men rett inn forbi der igjen så er det sand. Bak der kommer det ut en bekk, og den veien, der er det to elver, en stor og en liten. Så den ene store elva, det er en lakseelv. Så min tanke er jo det at den fisken som skal i den store elva der inne, den har sannsynligvis gått opp allerede. Det kan alltid være en og annen etternøler som fortsatt er i sjøen. Den lille elva, der er jeg litt usikker. Der kan en del av fisken ha gått opp. Der kan også være en del fisk som ikke har gått opp. Men den bekken som ligger bak der har det ingen som har gått opp sannsynligvis. Så det bør være fisk i dette området fortsatt. Det er jo alltid selvfølgelig også overspringere og selvfølgelig fisk som ikke er gyteklar ennå igjen i sjøen. Men det er klart, når all gytefisken har gått opp, så er det jo betydelig mye mindre fisk igjen i sjøen da. Så nei, det er i grunnen bare å komme i gang. Det ligger perfekt til å begynne å kaste. Ofte så er det jo i kanten mellom det mørke og det lyse, kan du si. Kanten er nå rett der borte. Jeg vet ikke om dere kan se det, eller hva det gjør. Men ofte så er det i kanten. Oi, der bak han. Og det er egentlig i kanten, for kanten går inn sånn. Den går lengst inne, helt der borte. Så den var også i kanten. Så der er fisken på grunnen her. Akkurat nå er det bare helt nydelig. Så la oss bare komme i gang. Jeg setter dere litt høyt, så får dere en litt annen vinkel ned mot bånden her. Så vi skal nok langt inn på grunna etter hvert. I dag så har jeg altså snørt opp Sage-Igniteren. Endelig har jeg fått den tilbake. Den har vært på reparasjon i USA etter at den knakk i sommer. Og så har jeg Rio Coastal Quicksurer. Dette forferdelige tufsesnøret, dette gamle utslitte snøret. Jeg har ennå ikke fått skiftet det snøret. Og så har jeg da en bitteliten. Nei, han er ikke så bitteliten faktisk. Jeg har en sånn en. Jiggy. Nå må vi se om det er noen fisk som vil ta det. Jeg klarte jo å ødelegge den ene ringen på Scott Sector-stanga mi sist jeg var ute, så det passet jo fint at jeg fikk denne hjem da. Den er jo litt uvant å kaste med da, men kommer etter hvert. Jeg vet ikke om jeg sa det, men det er altså unormalt høy flo i dag. Det har nettopp vært flo klokka 1. Det var flo 12:30. Og den floen, den er unormalt høy. Jeg måtte faktisk vasse ut til båten i dag. Utriggerne til båten var under vann, helt innerst da. Der nappet det igjen. Jeg nappet snør ut av hånda mi. Der sitter den.
Der datt han av, gitt. Det var ingen stor fisk. Men det viser jo at det er fisk. Det var ikke bånd. Det viser jo at det er fisk, og at de tar på jiggy. Så da vet vi det. Det er good. Og der var den igjen. Der er kobben, rett til høyre for meg nå. På vei innover. Der dukket han. Så nå ja. Det var langt inne. Cirka 1,5 meter styp. Så nå ligger han også i kanten. Jeg har lys bånd der, jeg har mørk bånd der. Der var det et bittelite vak. Så det er noen fisk som driver og vaker her nå. Flere fisker. Der var det 2 stykker på en gang. Bittesmå vak 3. Det er bittesmå vak. Kan være hva som helst. I stad var det jo sjøørret da. Så det er mest sannsynligvis det. Som jeg har sagt mange ganger før, en stor fisk kan lage lite vak, men en liten fisk kan ikke lage stort vak. Så selv om det er små vak, så kan det være stor fisk. Vi får ta kastet inn i og se om det er noe liv der. Drittkast. Kastinga sitter ikke bra i dag, altså. Der var den, vet du, med en gang. Napp. Jeg tror ikke det var noen stor fisk, men der var den igjen. Det er ikke perfekt oppspenning, altså. Jeg vet ikke om den nede eller hva jeg var. Der nappet det. Helt der inne. Det er jo akkurat her det ligger nå, at den mørke bånden, kan du si, ålegressbånden, som er rett under meg her nå, den går lengst inn akkurat her. Og der må det ha vaka noe. Eller var det meg? Nei, det kan ikke være meg. Der. Ja, der var den, vet du. Den datt den av. En liten tass. Der er det oppspenning. Ja, nå har jeg altså satt kamera på capsen. Det tror jeg aldri jeg har gjort før i båten. Så, men nå skal jeg prøve det. Jeg har også satt på en liten vaskebjørn og litt ekstra tippet. Og flyttet meg litt lenger ut, ganske mye lenger ut. Jeg har drevet litt ut. Så nå ligger jeg litt i en sånn ingenmannsland egentlig da, tenker jeg selv da.
Nå blir det på en måte verre å kaste, for nå har jeg ikke vekten av jiggen. Nå har jeg en basically vektløs flue da, så det er kun lina. Men så slipper jeg den jiggen som jo har en tendens til å vingle litt i alle mulige retninger da, siden den er såpass tung. Nå må jeg bare passe på at jeg ikke dunker kameraet i taket av båten. Sikkert for langt inn. Jeg gjør alltid det. Jeg kom litt for langt inn. Nå ligger jeg på grensa, eller ja, overgangen mellom mørk og lys bånd. Så det betyr at det får jo ganske fint kast her nå, rett frem da. Der vaker han igjen. Prøver å kaste dit i stedet da. Det er nok litt langt unna altså. Det mangler ikke mye det, gitt. Der sitter den. Nå har jeg jo en bitte liten flue da, så nå går det ikke an å nappe i halen, sånn som jeg tror en del har gjort det nå. Det er vel ingen stor fisk. Der vaker det enda en. Men det er i hvert fall dagens første fisk da, som kommer helt inn til båten. Så det er alltid godt å få den første fisken. Nå vet ikke jeg hvordan dette blir da, for dere å se på, men du har, der for den satt godt den. Så, men nå ser dere jo mer det jeg ser når jeg fisker da. Der vaker de rett frem. Der er det flere fisker, cirka der. Her vaker det litt til høyre for der jeg kastet. Der nappet han. Der nappet han igjen. Så hvis noen lurer på hva ålegress er, så er dette her ålegress. Og det er det mye av uti her. Ekstremt mye. Men fytti så digg det er å være ute på sånne dager som dette. Det er helt vindstille, og det er faktisk varmt. Det svetter. Det er helt vindstille, og bare helt nydelig, altså. Være ute og fiske. Der er det jaggu meg en som står og fisker. Der borte på tuppen. Ja, nå har det altså begynt å regne da. Og jeg blåste jo da vekk før jeg rakk å fiske her. Der var den, gitt.
Der var den. En liten tass det også da, men ja, det datt han av. Så nå ligger jeg altså i nærheten av en liten elv. Den kommer ut der borte ved det store hvite bygget der. Om fisken har gått opp der eller ikke, det er ikke godt å si, altså. Der var det kanskje et napp. Der nappa det, gitt. Der var det noe som nappa igjen. Der nappa det igjen. Der var det noe igjen. Steikje meg, altså. Nei, nå får det være nok vaskebjørnetull. Nå er det jiggy time. Let's get jiggy with it. Så nå må det skje noe uti her. Nå har jeg fått på en jiggy igjen. Den samme som jeg brukte tidligere i dag. Nå smeller det, vet du. Nå må det smelle, tror jeg. Der! Sitter den, vet du. Hva er dette for noe, da? Ja, det er rette sorten, faktisk. Det var en liten tass. Hjelper å klage litt. Ja. Slapp av, lille venn. Ja, han fikk på med en gang, gitt. Da var den igjen. Den er faktisk litt større. Ganske mye større. Det var her jeg hadde, i stedet når jeg var her med vaskebjørnen, så hadde jeg masse napp. Og nå er det her med jiggyen og 2 kast, 2 fisk. Den her må da være ganske fin, faktisk. Den var ikke så stor som jeg trodde, nei. Oi. Der var den, gitt. Det er bare en liten en, det også. Bare slapper av litt nå, lille venn. Så er du snart tilbake i sjøen igjen. Det var kanskje dagens største. Den eller den forrige.
Kan det være noe større her da? Det er bare sånne små tasser. Tydelig at det var borti kroken her at de holder seg i hvert fall. Og der var den. Den var liten. Datt av. Helt greit. Men det er masse fisk uti her. Tydeligvis. Men bare smått. Så jeg tror vi kjører videre. Nå er jeg altså rett ved den store elva som jeg snakket om tidligere i dag. Den kommer ut rett der bak. Der har nok fisken gått opp. Håper jeg jo at det kan være noen overspringere igjen i nærheten av elva. Det kan det ofte være. Det er steindødt, men gud så fint. Det er varmt, og det er vindstille, og det er maks digg. Og bare ligge her og kunne kaste uten å måtte tenke på at det fyker på land i en feil fart, eller fyker vekk fra der jeg ønsker å fiske. Jeg ønsker å fiske akkurat her. Nå. Det ligger dønn i ro. Helt opp. Så hittil i dag, ganske laber fangst. Kun noen småtasser, ikke veldig mange heller. Men jeg koser meg, og det er på grunn av været. Jeg er ute og gjør det som jeg liker best. Og været er fint, så jeg koser meg, og det er jo det handler om egentlig. Det handler jo ikke om å få nødvendigvis få fisk, det handler bare om å gjøre noe som man synes er kjekt, og kose seg mens man gjør det. Og jeg kan trygt si at jeg har kost meg i dag, for i dag har det ikke vært sånn et kav som det ofte er når det blåser mye. Så selv om fangsten ikke er det helt store, så har jeg koset meg. Koser meg fortsatt. Nå er det 2 timer igjen til det blir mørkt, cirka. Så jeg skal kose meg i 2 timer til, har jeg tenkt. Og så får vi se om jeg finner en fisk, eller 2. Jeg har da masse plasser igjen som er i dette området, som er gode plasser. Kommer ikke til å rekke over alt i dag, altså. Det kommer litt sent ut, og så går tida så fryktelig fort, og så er det korte dager, tidlig mørkt, så. Men ok, jeg får bare fiske de plassene jeg rekker, og så ferdig med det. Nå skal jeg fiske meg bort til den brygga der borte, og så er jeg ferdig inne i denne enden av fjorden. Og der var den, vet du. Men det var jo en liten en det også, da. Dette er jo dette er storfiskplass. Her er det mulig å få stor fisk. Jeg har aldri fått noe skikkelig stort selv, men jeg har da sett de. Så jeg vet at de finnes her.
Våren er nok en bedre tid enn kanskje enn høsten, da, men det går stor sjøørret i den elva, som jeg sier, bak der. Og noen av de holder seg her, spesielt på våren. Det er i grunnen sjelden at jeg får fisk i det hele tatt her, da. Og sjelden jeg får småtasser her, altså. Der var den. Der var den. Kødden. Der var den. Der var den. Det er kastehold, tror jeg. Dette er bare utrolig gøy, altså. Jeg kunne kaste på bak. Og når det er så stilt og fint som det er nå, så er det vakker der. Det er fisk rett der. Men så utrolig digg. Helt vindstille og helt nydelig. Ja, jeg tror det er noe som vaker der borte. Akkurat langt vekke, tror jeg. Det er ikke mye så fall. Oi! Det er ganske fin det der, faktisk. Det var et bitte lite vak. Jeg var i tvil om det var et vak eller om det var store regndropper. Se her, ja. Her er ganske fin fisk. Den er ikke helt dum, den der. Oi! Oi, oi, oi. Det er en fisk på over minstemål i hvert fall. Hvor stor er du da, lille venn? Jeg burde tatt ut hoven her nå. Oi! Se det, du. En riktig fin fisk.